Og dette et saken de vittner på påtalemyndighetens bevisoppgave, så da gir jeg ordet til aktoratet. Takk for det. Emeland, jeg ønsker at du først forteller oss litt om din faglige bakgrunn og din nåværende stilling. Ja, jeg også seniorforsker ved Holocaust-senteret. Jeg ekspert på nasjonalsosialistisk og fascistisk ideologi, norsk fascisme og antisemitismes historie og konspirasjonstenkning, og har skrevet en rekke bøker og fagartikler om disse emnene. Og de siste årene har jeg vært engasjert i et regjeringsinitiert forskningsprosjekt om SS og Norges politikk. Jeg har også kommentert høyere ekstrem ideologi i tilknytning til terroranslagene og Breiviks kompendium for internasjonal og norsk presse, og fikk tidlig også tilgang til den første psykiatriske evalueringen av ham, og kommenterte i media om mangelen på ideologisk kontekstualisering som jeg mente var i denne rapporten. Betyr dette at du har lest kompendiet til Breivik? Jeg har lest det grunnet de ideologisk mest relevante partiene i Breiviks kompendium. Jeg har også drøftet ulike sider ved dette og Breiviks forklaring innledningsvis her om sin ideologi med kolleger på Holocaust-senteret og i nettverket for studier av totalitarisme og politisk religion på Universitetet i Oslo og andre faglige sammenhenger. Jeg har også skrevet en kronikk om hvor jeg sammen med en kollega drøfter noen paralleliteter med Breiviks oppfatninger og SS og Himmlers verdensanskuelse som jeg har jobbet med de siste 7 årene. Da ønsker jeg at du først forteller oss litt om hvordan du ser på Breiviks ideologi. Ja, jeg tenkte jeg skulle først bare kort innledningsvis da drøfte litt hvordan man plasserer dette verdensbildet slik det fremkommer i kompendiet og i Breiviks forklaring her i retten. Og så se på noen paralleller, altså noen av disse grunnstrukturene i hans tenkning, hvordan de har sine historiske paralleller, som har resultert i forslag til tiltak og politikk som veldig parallelle til de Breivik fremkommer med i sitt kompendium, og som ved første øyekast kan fremstå som svært bizarre og avvikende, men som vi har altså historisk presedens for. Altså etter 22. juli var det jo mye usikkerhet om hvordan man skulle karakterisere Breiviks ideologi slik den fremkom i hans kompendium. Var han primært en islamhatende kontra-jihadist? Var han en ekstrem kristen som en del internasjonale medier først antok? Eller var han, som han selv hevder, en militant konservativ nasjonalist? Og etter å ha lest kompendiet og hørt særlig Breiviks forklaring og forretten om sitt verdensbilde i konsentrert form, så synes jeg ting står litt klarere. Og jeg vil hevde at hans oppfatninger kan karakteriseres som fascistiske. For det første så mener han at Europa styres planmessig og i hemmelighet mot undergangen av en slags konspirasjon av demoniske aktører, en sammensvergelse av kulturmarxister og muslimer. Og vi står nå foran en slags apokalyptisk borgerkrig mot disse kreftene, en rensende storm, som Breivik selv har kalt det her i retten, så vidt jeg husker. Og dette vil lede til en nasjonal oppvåkning og en etablering av en autoritær samfunnsorden anført av en elite av disse perfekte ridderne som Breivik selv mener at han representerer. Disse oppfatningene er etter min mening, altså denne forfalls- og konspirasjonstanken, troen på en nasjonal oppvåkning, en rensende krig mot fienden og en ny samfunnsorden, utgjør hovedelementer i det forskningen nå er rimelig enige om konstituerer en fascistisk tenkemåte, en fascistisk verdensanskuelse. Nå er det jo slik at Breivik i sitt kompendium bruker en slags klipp-og-li-metode og sammenstiller elementer fra en rekke bevegelser og tradisjoner, informasjonen han stort sett åpenbart har funnet på nettet.
Det elementer av nordisk rasetenkning, kontrajihadisme, ulike konspirasjonsteorier, amerikansk ultrakonservativisme og så videre. Og resultatet av dette slik jeg ser det, en slags mutasjon, en ideologisk hybrid, en ny variant, men allikevel i sin grunntrekk det man i forskningen karakteriserer som en fascistisk tenkemåte. Nå det også sånn at Breiviks synkretistiske metode... Der mistet du meg. Ja, altså at han henter elementer fra en rekke forskjellige tradisjoner og blander dem sammen i dette kompendiet, og hans selektive bruk av alle mulige kilder, det ikke ukjent blant dagens fascister. Mange av dagens fascister heller ikke så veldig opptatt av skal vi si, politisk teori, men mer ekspressiv voldsbruk og bruk av sterke symboler, ikke veldig gjennomtenkte i sin ideologi. Hvis de blir konfrontert med å redegjøre for hva de står for, så vil mange av dem ha store problemer med å gi en sammenhengende redegjørelse for dette verdensbildet på et mer logisk og ideologisk uttenkt plan. Og disse symbolene som disse dagens fascister omgir seg med, som hos Breivik hentet fra mange forskjellige hold, ofte gjensidig motstridende. Det kan være rene nasjonalromantiske ideer. Det kan være amerikansk høyrepopulisme, det kan være skinheadskultur, subkultur, det kan være mer tradisjonelle nazistiske og fascistiske symboler og tenkemåter. Så på det artikulerte nivå så det ofte litt vanskelig å finne ut av om disse menneskene har en sammenhengende ideologi. Men likevel vil jeg mene at det utgjør til sammen en pool av felleskomponenter, en slags underliggende struktur i deres tenkning som fascistisk. Noen kommentatorer har jo under denne saken avvist at Breiviks ytringer uttrykk for noen form for sammenhengende ideologi overhovedet. Men etter mitt syn og på bakgrunn av mine erfaringer både med studiet av SS-ideologien og av det man kan kalle sterkt avvikende verdensbilder innenfor både religiøse og politiske bevegelser, så vil jeg hevde at denne konklusjonen baserer seg på et for snevert syn på hva som konstituerer en virkelighetsoppfatning eller en ideologi. Bruker man det man kan kalle for eksempel en aristokratisk definisjon på en slik virkelighetsoppfatning, så det å forstå som en logisk, sammenhengende og helhetlig gjennomarbeidet syn på tilværelsen. Og da det de færreste oss som har noe slikt. Har man en mer skal vi si, inkluderende og demokratisk definisjon, så en virkelighetsoppfatning et mer eller mindre bevisst kompleks av forestillinger, tankemønstre, myter og symboler som vi bruker for å gi tilværelsen mening og for å begrunne våre handlinger. Og i den forstand så har alle en slik virkelighetsoppfatning. Så uansett hvor fragmentarisk og tilsynelatende bizarrt Breiviks verdensbilde kan virke, så har han etter mitt syn i sitt kompendium og i retten gitt uttrykk for et rimelig sammenhengende virkelighetsbilde på denne, betraktet på denne måten, som da altså faglig sett kan kalles som fascistisk, eller i det minste kan innplasseres inn i en fascistisk tradisjon. Du var så vidt innom det nok så tidlig i din forklaring, men kanskje du kan gjenta noen av disse enkelte elementene? Ja, det altså, og det jeg sikker på at andre vil også legge vekt på senere her i dag, det dette med forestillingen om en konspirasjon. Altså en hemmelig planmessig styrt sammensvergelse for å ødelegge den rådende kulturen. Altså at vi står foran stupet, rett og slett en dekadans og forfall som ønsket fra bevisste aktører. Det andre da denne borgerkrigen, denne apokalyptiske sluttkrigen som dette vil føre til, som skal bane vei for en ny orden, en ny samfunnsorden, en nasjonal gjenfødelse og så videre. Dette det som man innenfor forskningen rimelig enige om, konstituerer
hovedelementene I en fascistisk tenkemåte. Så til dette med disse elementene som fremstår som bizarre. Breivik har I retten, når han skulle presentere sin ideologi I konsentrert form, motivert sine terroranslag med det han for å redde det han kaller den norske urbefolkningen fra utryggelse. Og I hans kompendium så dette utdypet også flere steder hvor han sier at det foregår en katastrofal bastardiseringsprosess som snart vil lede til det, den nordiske rasens undergang. Og så her ser vi elementer av en rasetenkning. Vi snakker om en norsk urbefolkning som har 12.000 år ubrutt tradisjon. Altså her det ikke snakk om kultur som endrer seg. Her det en eviggyldig egenskaper ved den norske og nordiske. Og han henviser også da til den nordiske rasen. Og han sier at innen 3-4 generasjoner, hvis den nåværende utviklingen fortsetter, så vil den germansk-nordiske rasen de fleste land være utblandet eller utryddet. Og denne forestillingen henter Breivik åpenbart fra nettet, men I siste instans fra Madison Grants bok The Passing of the Great Race fra 1916, hvor det argumenteres for at den rasemessige sammensetningen av et samfunn alltid har vært det bestemmende for nasjonens utvikling og at raseblanding ødeleggende for samfunnet. Og at denne nordiske rasen med utspringet I Skandinavia betegnet som totalt overlegen alle andre og skal I både egenskaper og skjønnhet. Og dette slutter Breivik seg til I sine kommentarer til Grant. Men han mener også at for å finne gjennomslag for dette synet her så må man I stedet for å fremheve rasens overlegne egenskaper mer argumentere for dens rettmessige krav som urbefolkning så diskuterer Breivik mulige måter å få til dette denne en redningsaksjon for denne nordiske rasen. Han foreslår blant annet at man kan diskutere muligheten å starte en pan-nordisk bevegelse. Dette ble faktisk startet I 1920 av den Madison Grants tyske kollega Hans F.K. Günther som startet en nordisk bevegelse for å redde den nordiske rase. Og denne bevegelsens hovedsynspunktet var altså troen på en ren nordisk urase. Troen på denne rasens eksepsjonelle verdi og enestående kulturskapende kraft, og troen på at den var utrydningstruet, og dette ville innebære sivilisasjonens undergang. Denne bevegelsen fikk etter hvert gjennomslag gjennom ikke bare Hans F. Günthers publikasjoner, men også hans elev Richard Walter Daré, som da I 33 ble Hitlers landbruksminister, men viktigere enn det, Han ble leder for SS rasekontor, Rassonsiedlungshauptamt, og ble dermed den som formet grunntrekken I SS-ideologi. Det han som ga alle SS-menn deres ideologiske opplæring, og denne nordiske rasetenkningen ble selve fundamentet for SS raseideologi gjennom Darés virksomhet I SS. Han på mange måter en viktigere ideolog enn Himmler selv for utviklingen av SS-tenkningen. Så diskuterer Breivik om man kanskje skulle ha rasereservater. Dette heller ikke noen unik forestilling hos han. I den bevegelsen, den nordiske bevegelsen, og den bevegelsen som var forut for dette I Tyskland, av raseromantisk karakter, den såkalte Völkersbevegelsen, så diskuterte man denne muligheten for å redde rasen. Og det ble opprettet rasekollektiver også i denne bevegelsens kjølvann. Himmler selv tilhørte en slik bevegelse som koblet denne ideen om rasereservater til tysk ekspansjon I øst. Den såkalte Artaman-bevegelsen. Breivik mener jo også at man da må prøve å sikre det nordiske rasematerialet gjennom styrt eugeniske tiltak. Altså for eksempel diskuterer han surrogatmødrehjem og så videre. Dette heller ingen ukjent ting. Også for SS så fikk den nordiske raseideologien og forestillingen om den nordiske rasens utryddelse, at den var utryddelsestruet, den konsekvens
at man utviklet en institution som kalles Lebensborn, som var også underlagt Darés rasekontor, og som hvis formål var å befordre barnerikdom av nordisk blod. Man la til rette for at ugifte kvinner ble gravide med tyske soldater og SS-menn, og man sikret seg avkommet etter SS-medlemmer og disse kvinnene. Og i Norge så hadde Lebensborn, som var et rent SS-prosjekt, flere institutioner enn i noe annet okkupert land, nettopp av raseideologiske grunner, fordi man mente Norge var den reneste ved siden av Sverige, befolkningen av rent nordiske raser I verden, og derfor ønsket man det man kalte en aufnordung ved hjelp av dette blodet. Altså, oppsummert, en del av de tingene som fremstår I Breiviks tenkning som svært bizarre og avvikende, på mange vis noe vi kjenner igjen fra historien, og de konsekvenser av grunnelementer I hans tenkning. Det altså mitt argument I denne sammenhengen. Og det dette du nå har vært inne på, som også medfører at du synes erklæringen til Husby Sørheim manglet ideologisk kontekstualisering, som du nevnte innledningsvis? Ja, jeg synes det viktig å få med seg dette rammeverket og se at disse tingene som isolert sett kan fremstå som ekstremt merkelige, hvis man kjenner det verdensbildet som for eksempel SS eller fascistiske bevegelser har representert gjennom historien, så vil de fremstå som langt mer, skal vi si, normale I den konteksten. Og ikke nødvendigvis utslag av klinisk psykisk avvik. Ikke nødvendigvis. Har du lest erklæring nummer to? Ja, jeg har ikke lest erklæring nummer to. Så jeg savner på en måte dette rammeverket, at disse mulighetene også blir tolket, og man trekker dette inn I en større vurdering av utsagnene. Og det gjelder også en del andre synspunkter eller ytringer hos Breivik, blant annet også denne messianske forståelsen av sin kallelse til å redde Europa og så videre, og dette ridderidealet. Det mange av disse elementene som vi kjenner og har paralleller til. Pussig nok så grep du nå fatt I mine to siste spørsmål til deg. Det var nettopp dette messianske kallet og dette med ridderskap. Ja, altså, dette messianske kallet, altså det å tro at man har en skjebnesbestemt oppgave for å redde verden, det henger, slik jeg ser det, mye sammen med konspirasjonstenkningen. Forestillingen om at samfunnet dekadent og I krise og forfall, som leder da til sammensvergelsesmyter. Og når Breivik og hans meningsfeller, som har da, etter deres egen oppfatning, sannheten på sin side, de har sett sannheten, ikke for lengst har vunnet frem, så må det jo finnes en forklaring, nemlig at det onde motkrefter. Og denne følelsen av denne konspirasjontenkningen fører da til at man får en følelse av å være utvalgt. Man har på denne måten fått et kall. Man har sett hvordan det egentlig henger sammen. Og derfor man på sett og vis utvalgt til å drive en motstandskamp da, på vegne av det undertrykte mot disse angivelige demoniske kreftene. En nynazistisk terrororientert ideologi opererer man med begrepet den sionistiske okkupasjonsregime. Og det inkluderer de vestlige myndighetene, kultureliten og pressen. Og ifølge denne forestillingen så alle disse styrt I de skjulte av jødene. Og I de siste 10 år har denne konspirasjonsforestillingen begrunnet en rekke nynazistiske terroranslag og annen kriminalitet, gitt den legitimitet, så å si, blant annet I USA og I Sverige. Og Breiviks fantasier om Arbeiderpartiet og kulturmarxisten har akkurat samme struktur og konsekvens. Samfunnet ifølge ham på sett vis okkupert av et illegitimt regime som gjennom sin allianse med muslimene systematisk arbeider for å tilintetgjøre vårt samfunn. Og det dette han på en måte oppfatter da som en lavintensiv krig.
Og i denne forskrudde virkelighetsoppfatningen så gjør han det gjør han det mulig for ham å betrakte det som legitimt å sette seg over loven og oppfatte sin terrorvirksomhet som legitim motstandskamp. Han og hans kontra-jihadistiske trosfeller, de trekker da også ofte paralleller mellom sin virksomhet og motstandskampen under krigen. Så det denne konspirasjonsforestillingen som gjør at man får en slik kaldstanke. For øvrig jo ikke dette å føle at man kallet til en spesiell misjon for å redde Europa noe spesielt heller. Vi kjenner flere eksempler på vekkelsespredikanter som har fått en kalls fra Gud til å redde Europa fra undergang eller Norge fra undergang. Og vi har nettopp hatt en kjent predikant som har lyst Stortinget i bann på vegen av Gud og så videre. Altså det mange som har slike grandiose forestillinger om egen rolle. Og jeg tror det blir problematisk å sykdomserklære alle sammen. Norge mye mer sammensatt når det gjelder verdensanskuelser enn det vi ofte har en tendens til å tro. Vi har ofte et, skal vi si, normativt ideologisk normalitetsbegrep, og så det alt annet avvik, men jeg tror det mye mer komplekst. Vi har mennesker med ganske mange veldig spesielle oppfatninger av verden rundt omkring hos oss. Vi lettere for å akseptere dette når de religiøse enn når de politiske. Og så i forlengelsen av dette så tar jeg et lite spørsmål før vi går over til det andre avsluttende poenget, nemlig ridderskap. Du var inne på at det mange som mener å befinne seg i en slags kaldsmessig situasjon. Hvilke tanker gjør du deg om virkemidlet som Breivik tar i bruk? Vi har jo eksempler rundt omkring i de siste 10 årene av religiøse sekter som begår kollektivt selvmord eller massedrap på Guds befaling. Sånn sett så finnes det eksempler på dette. Når det gjelder Breiviks virkemidler, så er det klart at en ting å mene at Norge er okkupert, at det legitimt å drive en militær eller voldelig motstandskamp på dette, dele den konspirative virkelighetsoppfatningen og gjøre de ekstreme handlinger som Breivik har gjort. Og det klart at her når vi grensen for hva jeg som historiker og religionshistoriker kan uttale meg med noen faglig tyngde om. Her det helt klart psykologiske komponenter, andre ting som må inn for å se hva som skaper denne handlingsberedskapen. For det en ting å dele oppfatningen, og annet å gå til de ekstreme skrittene, selvsagt. Da kan vi gå over til mitt siste punkt på listen, nemlig dette med ridderskap. Ja. Jeg har allerede påpekt at det hersker en del familielikheter mellom SS-tenkningen og Breiviks ideer, slik de fem kommer i kompendiet og i hans forklaring i retten. Et eksempel på dette jo også at Breivik legitimerer sin imaginære tempelridderorden med bruk av samme forbilder som Himmler og SS, nemlig korsfarerordenene. Himmler, han hentet inspirasjon til sin SS-orden fra den teutonske korsfarerordenens kamp mot de slaviske og baltiske hedenske stammen i øst, da han skapte SS. I den ideologiske opplæring så blir disse ridderne fremhevet, og deres fanatiske selvoppoffrende tro og kompromissløse militante holdning fremholdt som et forbilde for alle SS-menn. Og SS rasekrig, som de oppfattet det, mot jødebolsjevikiske regimer i Sovjetunionen, ble på mange måter innenfor SS forstått som en sluttføring av disse korsfarerriddernes Drang nach Osten-prosjekt. I den kommende europeiske borgerkrigen som Breivik venter og åpenbart håper på, mener han at det fordres en ny slik ridderorden. Men siden hans fokus rettet mot islam og ikke germansk ekspansjon i øst, så knytter han an til tempelridderne og ikke de teutonske ridderne. Og denne nye eliten skal ikke bare rense Europa for muslimer og kulturmarxister, men som han sier, ta den politiske og militære makten i de vesteuropeiske land
og innføre en kulturkonservativ politisk agenda. Så veldig mange paralleller her til da også SS forståelse som, av seg selv som en, en videreføring av korsfarerordnene og deres rolle som selve ryggraden i det nye Europa som skal etableres. Det flere paralleller til det etos som preget SS og Himmlers organisasjon, og det Breivik tenker om Knights Templar. Begge skal være totalt dedikert for saken, og villige til å gå i døden for den, og begge oppfatter seg som korsfarernes arvtagere, som jeg nevnte. Tempelridderne var kristne, men altså i Breiviks forhold til dette, slik det fremkommer i retten, nok like løselig som SS krav til medlemmene at de skulle være gudstroende. Altså ikke uttrykk for noen veldig dypfølt kristentro. Men det viktigste med slående likheten er holdningen til krigens karakter og den enkelte krigers rolle. Breiviks riddermotto er styrke, ære, mot og martyrium. Og det er alle idealer som Himmler og SS fremholdt. Jeg litt beklaget, jeg avbrettet kanskje, men nå jeg litt usikker på om... Breivik selv vil si seg enig I denne koblingen til for eksempel SS. Ja, det ikke ja. Kan det være andre alternative forklaringer? Det saken egentlig litt uvedkommende, også hvorvidt Breivik selv har latt seg inspirere av SS eller ikke. Hovedpoenget mitt egentlig at denne rasetenkningen, denne forestillingen om borgerkrigen mot denne fremmede invasjonen for SS betraktes som jødene, hos Breivik som muslimene, får mange av de samme konsekvensene og får utvikling av den samme typen idealer den samme typen villighet til å sette til siden hver form for moral for denne sluttkampen altså Himmlers påsentale hvor han sier at man kan forbli en anstendig mann etter å ha drept 50.000 sivile det minner om Breiviks utsagn I kompendium at for oss så ikke moral lenger relevant. Det et spørsmål om eksistens eller ikke eksistens, og ridderen skal offre seg og lide et martyrium for denne saken. Man kan sette all form for moral til side fordi man kjemper for et større mål. Realiseringen da for SS-side av dette kommende storgermanske rike, og for Breivik dette nye samfunnet, etnisk rene, rensede samfunnet som han drømmer om. Det gjør at moral og normale anstendighetsregler kan settes til side. Så det den samme type struktur I tenkning, så hvorvidt Breivik har latt seg inspirere av SS, eller ikke for så vidt uvedkommende. Nå skjøter jeg som vanlig inn noen flere spørsmål enn det jeg varslet, men da må si jeg I hvert fall takk. Men kollega Eng har et spørsmål. Bare lurte på en ting I forhold til det du nevner, blant annet paralleller til SS, og så har du etter det notert også vist til sammenligning med sekter, altså også, som også begår massedrap. Det vi legger til grunn at Breivik alene. Hvordan stiller det seg I relasjon til de grupperne som du sammenligner han med? Vi har antatt disse grupperne, så gjelder det en viss gruppedynamikk. Ja, ja. Det klart at det fikk vi når det gjelder SS grusomheter og massedrap så var det jo klart en resultat av en ordensidentitet og et sosialt gruppepress og I disse sektene så det jo også ofte veldig strenge strukturer så I denne sammenhengen så tror jeg det mer viktig å si at Breivik har skaffet seg sin egen referanseramme gjennom internett og denne han lukkede verden her, og det der han har fått forsterkning for sitt verdensbilde ved å avskjære seg fra andre typer motforestillinger. Så der det en vesentlig forskjell, og der tror jeg nok altså spørsmål om leaderless resistance, altså lederløs motstand, som den nye strategien som ble utviklet av nazistisk orienterte terrorgrupper fra 80-tallet av, kommer til å være viktigere, og dette vil sikkert andre
kommentere senere I dag, nemlig at dette resultat av en strategiendring, hvor man går vekk fra de organiserte hierarkiske gruppene til enten veldig små celler, cellesystemer, eller ensmannsceller. Dette heller ikke en ukjent ting. Nei, men tenker du enmannsceller som har bare vokst ut av seg selv? Eller vokst Nei, som deler, deler strategi og ideologi, men som opererer uavhengig av hverandre for å ikke kunne spores opp. Dette jo for så vidt noe Breivik har redegjort for selv tidligere. Men da tenker du I relasjon til at de menneskene som deler de synspunktene har bestemt seg for at det skal være slik og sånn må det gjøres for å gjøre størst suksess, eller det et enkelt individ hjemme hos seg selv? Nei, ja, de aller fleste av disse som, som opererer disse cellesystemene jo så meg bekjent folk som har en tilknytning eller en referanse til høyere ekstrem fascistisk ideologi på forhånd. Ja, okay. Og så velger man da en slik strategi. Ja. Og så lurte jeg på en ting. Altså det vi opptatt av å få avgjort I denne saken, det om Breivik virkelighetsbristende, og om han virkelighetsbristende I en slik forstand at han må anses som utilregnelig. Det sånn jeg oppfatter som et viktig og vanskelig spørsmål. Og da har vi tenkt slik at det må vurderes utifra eventuelt andre som mener mye av det samme, eller har den samme verdensanskuelsen som han, og det har jo du nå forklart om. Det jeg lurer på, det noe utifra historien hvor dere kan gi oss noen knagger på når blir disse menneskene gale? Altså, hvor går grensen? Og hvor, når de virkelighetsprisene innenfor gruppen sin igjen? Det et forferdelig komplekst spørsmål, selvfølgelig. Ja, det det spørsmålet vi har. Nei, altså, en av de mest interessante studiene når det gjelder grusomheter begått av... sånn Christopher Barr Browning studie som heter Ordinary Men. Som han studerte en som politiavdeling som begikk massedrap I Østfronten og gikk I dybden på deres biografi, samtlige av disse. Veldig få reserverte seg for det, veldig mange deltok, og alle sammen var det som titlen på boken heter Ordinary Men. Altså, man fant ikke noe spesielt... det veldig mange få avvik på en måte I den sammenhengen. Så jeg synes det veldig vanskelig å tro at en organisasjon som teller millioner, som slutter opp om dette rasekrigsmålet, og deltar, og man hadde et prinsipp om kjempende forvaltning, altså man skulle ut og ha blod på hendene for å på en måte stige graden I SS. Veldig mange var ute og deltok I denne rasekrigen på den mest spesialske måten. At disse menneskene skulle være klinisk syke, har jeg veldig vanskelig for å forestille meg. Jeg tror at innenfor dette politiske spektret det klart at det må finnes psykisk avvik også. Det samme gjelder konspirasjonstenkere, og hvor går grensen mellom paranoide forestilling og konspirasjonsteori? Ja. Her det klart at det glidende overganger. Ja. Det vesentlige forskjellen at de som altså en konspirasjonstenker, han handler ikke på vegne av seg selv, det ikke han som forfulgt. Han handler på vegne av det han tenker en forfulgt gruppe. Altså han har en større utadvendt agenda enn en rene, det jeg vil oppfatte som rene paranoide forestillinger. Men I en sånn da vanskelig vurdering som vi faktisk står overfor nå, hvem skal man da søke råd hos for å finne ut om vedkommende virkelighetsprisen innenfor denne gruppen igjen? Ja, det I hvert fall ikke innenfor for en historiker. Altså, jeg forstår det her. Ja, altså det jeg kan gjøre kontekstualisere ideene og vise at vi kjenner dem fra før I mange forskjellige samme varianter og at de har mange av de samme konsekvensene også har hatt de samme voldelige konsekvensene I andre sammenhenger, enten det religiøse eller politiske ideer, men hvor her vi skjæringspunktet, her kommer vi til yttergrensen for min faglige kompetanse selvsagt, og der andre fagfolk som kommer inn selvfølgelig og vurderer det. Ja. Det klart at som jeg sa, og det å mene og tenke og leve I dette konspirative universet, og mene at man berettiget til ekstrem vold, en ting, og noe annet de faktorene som gjør at man da går fra dette punktet til å realisere det. Og da tenker du virkemidlene som Holden spurte deg om I sted? Ja, selv om virkemidlene også kjent fra før. Greit, takk. Jeg vil tro at de sakkyndige merker seg denne problemstillingen, og kommer tilbake til det med sine forklaringer. Har du noen spørsmål, Lippestad? Jeg har ikke noen spørsmål, men Breivik har noen kommentarer som han synes viktig å ta mens vitten her, så det veldig korte, men det får vi ta etter at prisesentaten eventuelt klarer. Ja, vi kommer tilbake til det. Har de koordinerende noen spørsmål? Ja, noen spørsmål har vi også. Det kommer frem mye nyttig stoff, så jeg skal være nok så kort, men jeg vil gjerne gå tilbake til
Jeg tror kanskje statsadvokaten kommet mellom oss, dessverre. Kan du... Mellom oss, ja. Det samme. Bare så jeg ser vittnene. Takk skal du ha. Jeg vil gjerne gå tilbake til din definisjon av fascisme, eller rådende definisjon av fascisme, og der, som jeg oppfattet deg innledningsvis, så var den tredelt, og det siste ledd I det oppfattet jeg slik, og jeg tror I hvert fall det riktig at, det, at den apokalyptiske krigen skal medføre en oppvåkning og etablering av en ny samfunnselite, en autoritær samfunnselite. Og da altså med... ledet av man kan si Breiviks univers en perfekt ridder kanskje men I SS-organisasjonen en perfekt SS-mann kanskje og jeg vet ikke om kan være litt mer konkret på det om du kunne på bakgrunn av din forskning rundt SS om du kunne si litt mer om kravene til SS-mannen og hans oppgaver og hans skal si rolle i Himmlers prosjekt. Ja. Altså det en vesentlig altså dette med villigheten til å gjøre barbariske men nødvendige handlinger som også Breivik kaller det jo et eksempel på det som konstituerer en SS-mann. Breivik sier at han handler ut fra kjærlighet til det norske folk. Dette en parallell til SS ideal om at man handler på vegne av rasen og fremtiden og historien. Så SS-mann skal være en perfekt og selvoffrende ridder I rasens tjeneste. Alle hans handlinger forstås som realisering av den historiske misjonen som SS var satt til å realisere på vegne av rasen. Og på den måten så han altså fritatt for ansvar som enkeltindivid. Og dette sikrer jo da også medlemmene av SS handlingsberedskap, også når handlingene normalt sett ville gå imot da den enkeltes moral. På den måten så kunne for eksempel massedrap på jødisk sivilbefolkning legitimeres som å avprivatiseres som en nødvendig del av det å realisere det nasjonalsosialistiske utopia. Så det denne ridderidealet altså at man ikke bare offrer seg selv, men man offrer også moralen på vegne av historien. Man avprivatiserer sin rolle som bare et lite tannhjul I en historisk prosess som nødvendig for å realisere dette. Og dermed så dette martyrtanken og sentral I hele all nasjonalsosialistisk mytologi så jo martyrene, altså man har Horst Wessel man har blodfanen man har hele denne kulten rundt de som på en måte oppgir sin individualitet på vegne av historien og bevegelsen. Og bare for å forklare, hvem det SS-mannen forsvarer som gir ham den rollen, eller som legitimerer den rollen, så å si? Han forsvarer den germanske rasen og den nordiske germanske rasens fremtid og eksistens mot trusselen om tilintetgjørelse fra fremmedkulturelle, fremmede raser og forfall. Ja. Jeg tok litt ut så jeg startet med et ledd av definisjonen og vi snakker nå trakt inn I SS-historien men det vurderer du denne tanken om en autoritær elite, en perfekt ridder altså at det unikt for Breivik tankegang også I litt nyere historie I den grad du har kjent opp det Nei, altså, når det gjelder paralleller til dagens nynazister, fascister og høyreekstremister, så tror jeg andre kan gi bedre, grundigere parallellføringer, men det klart at SS og den ordensmytologien har virket inspirerende I generasjoner etter krigen også på mange. Det var bare for at du benevnte dette som en definisjon som var den rådende I dag, altså som forskningen I dag på en måte hadde kommet frem til som en rådende definisjon på fascisme. Jeg kan få lov til å ha et lite kommentar til dette begrepet kulturmarxisme som har hørt veldig mye snakk om. Dette jo et begrep, altså kulturbolsjevik,
Det var jo sentralt I NS-propagandaen I mellomkrigstiden mot den intellektuelle venstresiden I mot dag, for eksempel. Altså kulturbolsjevisme, det var begrepet for alt som var nedbrytende og dekadent. Seksuell opplysning, psykoanalyse, moderne kunst og så videre. Så dette også et begrep som vi kjenner fra historien. Og på mange måter så jo også Quislings ekstremt konspirative oppfatning av Arbeiderpartiet. Mm. Og deres, altså de skjulte planene av revolusjon og sånn. Parallell vi kjenner fra vår egen historie. Ja. For det leder opp til et neste spørsmål eller emne, tema, nemlig denne, eller det som karakteristisk også ved Breiviks tenking, det med at man har en ytre og en indre fiende, og at kampen foregår I seg på begge fronter. Ja. Kan du utøpe litt I forhold til... Ja, dette jo også dette så sentralt, for eksempel I SS begrep om statsbeskyttelseskorpset, som en samling av militær og politi, hvor altså man, som SS-mann man del av et statsbeskyttelseskorps som kan bekjempe både de indre fiender og de ytre fiender mot rasende nasjonalsosialisme. De ytre fiender ved fronten I Waffen-SS, for eksempel, de indre ved å jobbe for Gestapo og bekjempe de indre fiendene. Og de indre fiendene, altså ytre fiendene jo jødebolsjevikene, de som truer Europa med invasjon, og de indre fiender jo de forrederne midt iblant oss, den skjulte fienden, det jødene og deres håndlangere, og i nazistisk propaganda så jo de ofte identifisert med frimurerne, som var da kunstige jøder som har forsverget seg til denne sammensvergelsen, og selvfølgelig også kulturmarxister, altså sosialdemokrater og kommunister og så videre, som skulle da skånselsløst bekjempes på den indre front, og denne indelingen ytre og indre fiender kjenner vi igjen i fascistisk og nasjonalsosialistisk tenkning I stor grad. Mm. Du snakket litt om vanlige menn senere til å gjennomføre voldshandlinger for politiske formål, og vi kan utdype det noe nærmere I forhold til din forskning rundt SS og skal vi si SS-mannens oppgave og misjon. Du sa snakket også om at man blir fritatt for ansvar I en slik situasjon. Ideologien befordrer dette, ja. Ideologien befordrer at man fritas, man kan henskrive sitt ansvar opp til en høyere, skal vi si, historiens mening som man satt til å realisere, som gjør at man må sette til side moralen. Og hensyn. Samtidig så det jo selvfølgelig altså en gjennomgående indoktrineringsprosess, propaganda. Man utsettes for et gruppepress I SS-organisasjon som gjør at dette også befordrer at man deltar I disse tingene. Men det et komplekst forhold mellom skal vi si, ideologisk motivasjon og massakrer som vi har studert I når det gjelder norske frontkjemperes deltakelse I dette, så ser vi ikke noe en-til-en forhold mellom høy grad av ideologisk motivasjon og deltakelse I massakrer. Det har mye med dynamikken ved fronten, gruppepress, situasjoner og personlighetsegenskaper å gjøre også. Så dette et veldig komplekst forhold.